Ja, velkommen til dette seminaret om i Erasmus uken for grunnopplæringen 2020. Vi skal snakke om mobilitetsprosjekter, ansatt mobilitetsprosjekter innenfor skole, barnehage og voksnes læring. Og akkurat dette webinaret retter seg mot dere som har helt nyoppstartet prosjekter, altså som fikk innvilget prosjektet nå i 2020. Kommer et webinar om en time, nei, om to timer, altså klokken ett, som handler om, eller som retter seg mer mot dere som har vært i gang en liten stund. Men da kjører vi i gang. Mitt navn Henrik Arvidsson. Jeg jobber her på DIKU som seniorrådgiver innenfor, ja, jeg jobber med Erasmus Plus, og jeg jobber med voksnes læring primært. Men heldigvis så er ansatt mobilitetstiltaket innenfor Erasmus Plus klin likt for skole og for voksnes læring. Så dette seminaret retter seg altså mot dere begge. Først noen ord om webinaren her i Erasmus-uken. Bruk gjerne Q&A-funksjonen for spørsmål. Dere kan bruke chatten også, men vi foretrekker at dere bruker Q&A. Og da sitter min kollega Gael klar til å svare dere i tekst. Og så helt til slutt så kan hun også sende noen spørsmål opp til meg. Prestasjonen og opptak av dette webinaret blir gjort tilgjengelig på våre nettsider etterpå. Vi kommer til å sende ut informasjon om det. Hvis dere kommer på noen spørsmål etter hvert som dere ikke får svar på og som dere ikke rekker å stille, så kan dere kikke inn på Folkets spørretime på fredag. Da vil jeg og noen kollegaer sitte her og være klar for å svare på alle mulige spørsmål som dere måtte ha. Og trenger dere enda mer informasjon, ta kontakt med meg eller Gael eller noen av våre kollegaer, så kan vi fint lage en liten individuell veiledningstime hvis dere har spørsmål. Jeg tenkte jeg skulle ta dere igjennom en slags labyrint, en prosjektets gang fra A til Å, som dere ser på bildet her. Og vi skal gjøre noen stopp på noen av disse punktene, men vi skal gå igjennom, som vi skal gå igjennom litt mer i detalje, men vi skal touche innom alle disse. Så det første som skjedde var jo at dere sendte inn en søknad, og den ble vurdert, og dere fikk gode tilbakemeldinger, siden dere har fått et innvilget prosjekt, i hvert fall de fleste av dere som er her i dag. Og da fikk dere tilsendt en kontrakt. Så vi skal begynne med å kikke litt på den. Kontrakten, den består av et hoveddokument og noen annekser. Og i det hoveddokumentet som dere forhåpentligvis alle sammen har signert og returnert til oss nå, de aller fleste har gjort det altså. Men i den kontrakten så står det litt beskrevet om hvem det er som har denne kontrakten, altså hvem hos dere og hvem hos oss, eller hvem vi er og hvem dere er, og forpliktelser mellom oss. Ikke minst hvilket beløp dere har fått, og hvor store disse utbetalingene som dere får fra oss vil være. Vi har også bedt dere om å spesifisere hvilket bankkonto dere ønsker å få midlene utbetalt til. Og det står også beskrevet noe om hvilken fleksibilitet dere har å flytte midler mellom forskjellige poster. Og dette er et punkt jeg kommer til å komme tilbake til i løpet av denne presentasjonen her. Det står også spesifisert hva slags rapportering dere forplikter dere til å gjennomføre. Og de øvrige dokumentene da, som utgjør kontrakten, det er dels en general conditions, den anneks nummer 1, og den beskriver litt om hvilke, enda mer i detalj da, hvilke forpliktelser som gjelder, for eksempel hvis det er mislighold av en kontrakt, hvis man må avslutte kontrakten, litt sånne ting da. Anneks 2, den beskriver budsjettet deres, litt mer i detalje. Hvor mange mobiliteter dere har fått, hvor store beløp, og så videre. Anneks nummer 3, den beskriver hvilke finansielle regler som foreligger, hvilken dokumentasjon dere må ta vare på,
og ja, minimumsvarighet på opphold og så videre. Og dette kommer jeg komme litt tilbake til i løpet av, av denne presentasjonen, sånn at dere skal få, vi skal gå igjennom dette. Sånn at dere får det. Sånn at vi har gått igjennom det, for å si det sånn. Annex 4 handler om satser. Hvor mye penger får man for å reise til Bulgaria, respektive hvor mye penger får man per dag til å reise til Storbritannia, for eksempel. Annex 5 er maler for avtaler mellom dere og deltakerne, som bør skrives under før man reiser ut, og vi kommer til å komme inn på dette i prestasjonen også. Også en nyhet i år da, Annex 6 er et addendum som handler om covid-19, om corona, et corona-addendum, som beskriver hvilke regler som gjelder hvis man gjennomfører virtuelle mobiliteter i stedet for de planlagte fysiske mobilitetene. Og dette punktet og dette poenget kommer vi til å komme tilbake til i denne prestasjonen. Jeg skal si det, vi skal gå videre på vår lille reise gjennom prosjektsyklusen, og det går kanskje litt fort, og vi kan bare beklage det. Vanligvis så ville vi hatt litt lengre tid sammen, men når vi nå har valgt å gjennomføre dette virtuelt, så kan det være at det oppfattes som at det av og til kan gå litt fort, og opptaket blir gjort tilgjengelig, sånn at dere kan se det flere ganger, og dere kan ikke minst da ta kontakt med oss etter hvert, hvis dere ønsker ytterligere presisering om et eller annet. Men da har vi vært på det første punktet, kontrakt, og det som skjer da, at når dere har sendt inn kontrakten til oss, og vi har fått signert den, så legger vi kontrakten til våre flinke medarbeidere på økonomiavdelingen, som utbetaler i de aller fleste fall 80% av det som av totalbeløpet i kontrakten, til den bankkontoen som dere har spesifisert i kontrakten. Og da er på en måte prosjektet i gang. Og det neste som kan skje da, det kanskje at det oppstår noen endringer i prosjektet. Så vi skal snakke litt om fleksibilitet og restriksjoner. Og vi vil understreke at dere har en betydende grad av fleksibilitet. Så lenge dere forholder dere til den overordnede målsetningen med prosjektet, så kan dere gjøre ganske store forandringer. Dere kan for eksempel bytte både destinasjon og bytte mobilitetstype. Hvis dere har fått innvilget midler til kurs, men ser at det er mye mer hensiktsmessig å reise på et jobshadowing opphold i for eksempel Italia eller Belgia eller et eller annet, så er det innenfor. Bare husk, send oss en liten e-post og få det klarert av oss først, så går det helt sikkert i boks. Så lenge man forholder seg til den overordnede målsetningen med prosjektet, altså. Og hvis det er store endringer, så må dere absolutt ha kontakt. Hvis det er små endringer, som for eksempel bare bytte destinasjonsland, så kan dere gjøre det uten å ta kontakt med oss. Men et punkt som er litt viktig å merke seg, det er at dersom prosjektet er ilagt begrensninger av evaluator, altså hvis dere har fått en tilbakemelding i svarbrevet deres om at for eksempel noen aktiviteter har blitt kuttet fordi de ikke var godt nok beskrevet i søknaden, så må dere forholde dere til disse kuttene, disse presiseringene. Det kan for eksempel være sånn at en evaluator har sagt at ja, dette er en god søknad, og prosjektet bør få innvilget de 12 mobilitetene til jobbskygging, men den delen som omhandler kurs og konferanser, den er ikke god nok beskrevet, så den kan de ikke få lov å reise til. Da må dere forholde dere til disse restriksjonene. Og så er det om å gjøre å plukke ut deltakerne, de som skal reise ut. Og da er det viktig at det er en åpen og transparent prosess. At det ikke er sånn at dere som har skrevet prosjektsøknaden, at dere liksom sitter på og holder dette som en slags hemmelighet og håndplukker hvem som skal få lov å reise ut.
Vi må huske at dette er institusjonenes prosjekt, så det skal komme hele institusjonen, og til syvende og sist også enten elevene eller de voksne i en læringssituasjon til gagns. Sånn at utvelgelsesprosessen av hvem som skal få lov å reise skal være åpen, og dere skal gjøre mulighetene kjent for alle kollegene deres. Men det er klart, hvis prosjektet handler om for eksempel veiledning, guidance, så er det kanskje ikke hele lærerkollegiet som er aktuelle kandidater til å reise ut. Da er det kanskje de av dere som jobber med det da. Så kommer vi videre til vurdering av valgte aktiviteter, og da skal vi gå inn på og se på dette. For det første kan det være lurt å repetere litt for seg selv hva disse forskjellige mobilitetstypene innebærer. For det finnes jo tre mobilitetstyper som man kan gjennomføre innenfor ansatt mobilitetsprosjektet. Du har job shadowing, eller jobbskygging, hospitering, som vi kaller det. Du har kurs og konferanse, reise på et kurs eller en konferanse. Eller du kan reise og undervise på en annen institusjon i et annet land. Og det er litt viktig når vi tenker på disse, så kan det være lettere å ta noen eksempel på hva disse mobilitetstypene ikke er. Som vi har sett eksempel på da, hvor man har prøvd seg, holdt jeg på å si, men hvor man har misforstått litt da. Det er ikke et studiebesøk. Hvor man reiser til et annet land og besøker flere forskjellige institusjoner og kanskje har noen møter, setter seg ned og snakker sammen. Ok, hvordan jobber dere her? Så går man videre til en annen institusjon og så til en tredje institusjon. Det er ikke lov. Det er ikke det som menes med job shadowing eller jobbskygging eller hospitering. Da skal man reise til en institusjon og følge det som skjer der. Følge en kollega der, se hvordan de jobber, skygge vedkommende. Det er heller ikke forberedende besøk, hvor du reiser og besøker en annen institusjon og setter deg ned og planlegger videre samarbeid. Det kan man selvfølgelig gjøre på fritiden, og det kan være en bieffekt av at du reiser på et jobbskyggingsopplegg, men det kan ikke være hovedformålet med reisen. Vi kan heller ikke støtte følgepersoner. Det kan være aktuelt hvis du er altså innenfor skole og barnehage, hvis skolen har et mobilitetsprosjekt for elever, at man bruker, eller prøver da, å bruke ansatt mobilitet for å følge disse elevene. Det er heller ikke innenfor. Rene ekskursjoner er selvfølgelig heller ikke lov. Og det å besøke norske institusjoner i utlandet vil heller ikke være innenfor. Så det er de tre punktene på toppen der. Job shadowing, kurs og konferanse og undervisningsopphold. Alt sammen selvfølgelig da i utlandet. Så da er det lurt at dere tenker igjennom, er det du har fått innvilget fortsatt aktuelt? Bare det vi tenkte på når vi skrev søknaden. Vi ser det mange som har lagt inn undervisningsopphold i søknaden, men det er veldig få som faktisk gjennomfører disse, sånn som de er tenkt. Man har kanskje egentlig sett for seg et hospiteringsopplegg, men så har man søkt om undervisningsopphold. Så husk å velge riktig når dere skal registrere disse mobilitetene i Mobility Tool, for eksempel, noe som vi kommer tilbake til straks. Da har vi altså valgt ut hvilke aktiviteter vi skal sende folk ut på. Vi har valgt ut deltakerne gjennom en rettferdig og åpen prosess. Og da er det på tide å liksom påbegynne forberedelsen av å sende noen ut. Og da er det lurt å få på plass avtale med mottakerorganisasjon og avtale med deltakerne. En avtale med deltaker, der er det kjekt å
få skriftliggjort hva slags støtte vedkommende, rent økonomisk, hva slags støtte vedkommende har krav på. Eventuelt andre regler som eventuelt over tid vil vedkommende kunne føre det. Vil dette generere avspasering når man kommer hjem? Den type ting veldig viktig å ha på plass og ha skriftliggjort, eller i hvert fall snakket om på forhånd, sånn at man har den samme forståelsen for dette. Så bør man også ha en læringsavtale, hvor man lager noen punkter med hva den som reiser ut forplikter seg til. Selvfølgelig det å delta på hele oppholdet. Hva målsetningen med mobiliteten er, hva skal vedkommende lære, og hvilke forpliktelser har vedkommende når hen kommer tilbake til egen institusjon. Så det er en del av avtalene som man bør tenke på. Det er altså den avtalen med enkeltpersoner som skal reise ut fra din institusjon. Så bør man også tenke på å få på plass avtale med mottakerorganisasjonene. Hva forplikter seg de til? Jo, de forplikter seg selvfølgelig til å lage et egnet program, stille med, hvis det er snakk om jobbskygging for eksempel, stille med noen som det norske som kommer dit kan skygge, følge med på, diskutere med. Er det andre ting som de forplikter seg til, så bør dette også skriftliggjøres. Å male for disse, som absolutt kan og bør tilpasses noe, de finnes, og de kan dere, når dere får tilsendt denne prestasjonen, så kan dere klikke på den lenken der, så vil dere komme rett til disse malene som dere kan se på. Ok, da er deltakene forberedt, eller vi har i hvert fall snakket om selve oppholdet, og vi har laget avtale. Og så er det snakk om å forberede deltakene da, før de reiser ut. Og det er jo gjerne sånn at man, i hvert fall når det gjelder voksne, når det gjelder ungdommer og elever og lærlinger, så er dette kanskje gjerne en litt større prosedyre, men det er i aller høyeste grad aktuelt også for de ansatte. At man, et minimumskrav bør kanskje være at man har et møte hvor man går igjennom læringsavtalene, hvor man snakker om det økonomiske, hvor man sørger for at den som reiser ut er klar over alt det praktiske rundt det å reise ut. Og også hva som skal skje når vedkommende kommer hjem igjen. Og før personen reiser ut, så bør man også ha registrert mobiliteten i Mobility Tool. Og jeg skal si noen ord om det, og så blir det et eget webinar om både om Mobility Tool for mobilitetsprosjektet. Det blir i ettermiddag klokken 2. Og det blir også et webinar om koronarapportering i Mobility Tool på et senere tidspunkt som jeg ikke har helt i hodet akkurat nå. Men Gael kan skrive det i chatten, sånn at dere kan se på det. Men Mobility Tool, ja. Aller helst så bør man registrere alle mobilitetene før de reiser ut. Fordi da vil de, når de kommer hjem igjen, dagen etter oppholdet avsluttet, få tilsendt et individuelt rapportskjema som de skal fylle ut, og vil du få det på e-post. Og så er det sånn multiple choice, de aller fleste, hvor de skal krysse av for. Og dataen fra disse blir tatt med inn i sluttrapporten som dere skal skrive. Så det er obligatorisk å fylle ut disse individuelle deltakerrapportene. Og hvis man ikke har registrert mobilitetene før de har reist ut, så vil du heller ikke få tilsendt disse rapportene. Da vil de få de tilsendt etter at man, altså på det tidspunkt man har registrert mobilitetene. For registrere mobilitetene, det skal man. Og det kan jo bli, hvis man samler opp alt dette og så velger å registrere alle mobilitetene etter 2 år rett før fristen, så er det ikke sånn at den som reiste ut for 2 år siden har det helt frist i minnet. Vedkommende har kanskje til og med byttet stilling. Sånn at det er lurt, og vi anbefaler absolutt at dere registrerer alle mobilitetene før utreise. For
I Mobility Tool så kan dere også følge med på budsjettet, hvor mye dere har brukt, hvor mye dere har fått tildelt, og hvor mye dere har brukt, og hvor mye dere har igjen, for å si det sånn. Og det også inne i Mobility Tool som dere vil skrive sluttrapporten til slutt. Og det sånn at den som sto som kontaktperson i søknaden vil automatisk få tilgang. Så hvis det flere som jobber med prosjektet, så må den som stod som kontaktperson i søknaden, den kan gå inn og legge til flere som har tilgang. Men dette kommer jeg til å snakke mer om i ettermiddag. Så jeg anbefaler at dere følger med på det webinaret også. Så da har, da har vi registrert det. Da kommer vi til det tidspunkt hvor de reiser ut. Og da kan det være... Da, på vårt lille kart her så står det oppfølging av deltakene. Og deltakene må selvfølgelig følges opp underveis. Og det igjen da, litt forskjell på hvis du en... En tømrer lærling som skal reise ut i tre måneder krever kanskje en annen type oppfølging enn hvis du en voksen person som skal reise på et kurs i tre eller fire dager. Men det fortsatt god kutyme, vil jeg si, at man som prosjektleder eller prosjekteier på institusjonen ta kontakt med den som har reist ut underveis for å sjekke inn. Går alt bra? Hvordan det på vertsinstitusjonen? Følger de det opplegget man har blitt enige om? Holder kurset god kvalitet? Hvordan går det for deg, rett og slett? Og så når de kommer hjem igjen da, så, som jeg nevnte, så vil de få tilsendt en deltakerrapport som de skal fylle ut. Den vil komme på e-post. Og så kommer vi til det punktet om hvordan, når vi skal snakke litt om dette med dokumentasjon og hvordan vi kan dokumentere mobilitetsopphold. For det må man. Støtten som dere har fått er jo basert på sjablongbeløp, kan du si. Avhengig av hvor langt du reiser, så vil det generere et reisebeløp, og hvor lenge du borte, så vil det generere et beløp til individual support, kost og logi. Og dette må jo selvfølgelig dokumenteres. Men det er ikke nødvendig med hotellkvitteringer og flybilletter og taxiregninger og sånt ned til minste euro og cent. Vi er egentlig bare interessert i å vite om reisen deres har funnet sted. Så det aller beste og det aller enkleste for dere når dere skal dokumentere reisen og oppholdet deres, det en bekreftelse fra vertsinstitusjonen, eller kursarrangøren, på at dere har vært der og at dere har deltatt. Så det vil være et typisk dokument med hvor det står at institusjon X har tatt imot Henrik Arvidsson på et hospiteringsopphold mellom, det viktige med dator, veldig viktige med dator, 1. oktober 2020 til 4. oktober 2020. Og så skal det signeres av leder. Hvis du har det på plass, da det tilstrekkelig dokumentasjon på at den mobiliteten fanns det. Hvis man ikke hvis man har rotet den vekk eller ikke fikk det til, så kan man også dokumentere at reisen har funnet sted ved å legge ved et program for oppholdet og reisedokumenter. Men du vil ikke få, støtten vil fortsatt bli beregnet på disse sjablongbeløpene, selv om du har en billigere eller en dyrere flybillett. Detaljerte regler for dette med dokumentasjon for kursavgift er også lurt å ta vare på. Men detaljerte regler for dette finnes i anneks 3. Da har vi snakket om dokumentering av mobiliteter. Og så da kommer vi til noen punkter. Vi skal snart snakke om dette med
rapportering och hvordan vi ska ja vilka krav som föreligger när det kommer till mobilitering och också hvordan man kan tänka lite med coronarestriktioner och sånt då. Men det har beskrivit I söknaden lite om hvordan det ska vilken uppföljning som deltagarna får när de kommer hem igen, hvordan man ska evaluera uppehållen de har haft, eventuellt evaluera det läringsutbyte de som de har fått mens de har reist ut och inte minst då hvordan man ska nå bruka den kunskapen som man har tillägnat sig på sitt opphold i utlandet då. För det är ju själva huvudhensikten med projektet det är att det ska lära något som det ska ta I bruk igen när det kommer tillbaka. Så nu när man har sendt ut deltagare ut I Europa så är vi där hvor vi ska ta detta I bruk då på den egna institutionen. I tillägg har det skrevet noe om hvordan dere ønsker å spre informasjon om prosjektet. Både internt til hele institusjonen deres, men også eksternt til andre. For det har dere faktisk ja, det har dere skrevet noe om I søknaden, og søknaden grunnlaget for tildelingen, så det som dere skrev der har dere forpliktet dere til. Så det som är lurt att tänka på när det gäller spredning då och här det finns vi kommer till att hålla ett eget webbinar om spredning som jag verkligen anbefaller att det tar del av. Men där som man för exempel blir kontaktet av eller säljkontakter media och det ska lages en liten artikel om detta men det så det som är allra viktigast att huska på det är att man måste få fram att detta är midler som kommer från Erasmus plus. Det står I kontrakten och det är att det måste förmedla och det är också något som ja som det absolut må göra då. Men som sagt, vi har ett eget webbinar I löpande den uken på detta med spredning som det absolut bör ta och delta på eller se I upptag. När alla mobiliteter är genomfört och man har kommit till projektets slutdato så må dere sende inn en sluttrapport. Og der fristen 60 dager etter prosjektslutt. Og den skrives I Mobility Tool. På det tidspunktet, når man sender den inn, så trenger man ikke å legge ved dokumentasjon. Det trenger dere bare å sende til oss på Diku, dersom vi kontakter dere og spør etter det. Underveis I prosjektet, hvilken oppfølging kan dere forvente fra oss på Diku da? Dere kan selvfølgelig ha direkte kontakt med oss. Det bare å ta en telefon eller sende en e-post, og på min aller siste slide her I dag, så kan dere se litt bilder på hvem som jobber med disse, med mobilitetsprosjektet innenfor de to forskjellige tiltakene, altså voksne og skolebarnehage. Nu har vi ju blivit superdigitala efterhvert av både av nöd men också för det är väldigt käckt och praktiskt. Vi kan på rimligt kort varsel tromma samman ett webbinar för exempel där som det skulle vara önskligt med att vi skulle gå djupare in på någon aspekter ved ett mobilitetsprojekt så det är ingenting I vägen för att det melder in önskemål om detta så kan vi sikkert, hvis vi ser at dette et generelt ønske, så kan vi sikkert tromme sammen et webinar eller et digitalt møte, hvor vi kan ha litt utveksling også, hvor det ikke bare enveiskommunikasjon, sånn som nå. Dessuten så kommer vi av og til på besøk til dere for å sjekke at dere etterfølger alle reglene I kontrakten. Det kalles for on the spot check during action. Så
ett eller två projekter vart år vill få besök från oss. Någon gång till och med flera, men minimum ett eller två får besöka oss. Och då kommer vi till dere och så snackar vi fortæller dere oss lite om projektet och hvordan det går och om dere har någon speciella utfordringar eller andra tanker som dere ønsker å drøfte med oss, og så snakker vi om prosjektet, og så det veldig sånn hyggelig og uformelt, og så sjekker vi at alt på stell. Det ikke en revisjon, det bare en kontroll hvor vi da sjekker at alt går som det skal. Og så kan vi selvfølgelig veilede på enkelte deler av mobiliteten, det som dere ønsker å snakke om, rett og slett. Og når prosjektet ferdig og sluttrapporten sendt inn, så vil den sluttrapporten selvfølgelig bli evaluert av oss. Så vi sjekker og godkjenner forhåpentligvis den sluttrapporten. Og for en stor andel av dere så vil dere også da bli spurt om å sende inn dokumentasjon. Da vil dere bli kontaktet av økonomiavdelingen vår. Og da er det altså disse bekreftelsene på at oppholdet har funnet sted som vi er på jakt etter. Da vil vi at dere sender de inn til oss, sånn at vi kan sjekke at alt har gått riktig for seg. Noen prosjekter vil også få et tilsvarende besøk av oss etter at prosjektet ferdig. Og da er det litt mer sånn økonomisk kontroll at vi sjekker at pengene har kommet inn og ut fra kontoene deres, så at dere har alle vedlegg på stell. Og når sluttrapporten er godkjent, og dere, så vil vi utbetale de resterende 20% som gjenstår av stipendiet som dere har fått innvilget. Da har vi på en måte nått veis ende i prosjektgangen. Jeg har en slide også da, selvfølgelig om korona, hvordan det både har påvirket prosjektet som pågår nå, og som kan komme til å påvirke de prosjektene nå som har blitt innvilget i 2020. For vi vil jo gjerne at dere skal få til å gjennomføre disse prosjektene, så vi skal prøve å strekke oss så langt som vi overhovedet klarer for at vi skal få til en god løsning, og for at dere skal få til noe. Så det vi kan gjøre, at vi kan, for de prosjektene som ble innvilget i 2018 og 2019, så kan vi utvide prosjektperioden med 12 måneder, sånn at prosjektene kan gå, eller vi kan utvide med inn, sånn at prosjektene blir 36 måneder. Så at man kjøper seg på den måten litt mer tid til å forhåpentligvis da kunne få gjennomføre disse prosjektene på en eller annen måte. At når situasjonen etter hvert da kommer tilbake til noe som ligner på det normale. Men underveis da, så kan man bruke tiden på å prøve å finne og pleie kontakter. Finne interessante institusjoner som man kunne tenke seg å reise på jobbskygging til, for eksempel, og opprettholde de kontaktene man kanskje allerede har hatt. Dersom man, og det er nok ikke aktuelt, det kan være aktuelt for 2020 også for så vidt, men det er vel kanskje mer aktuelt for 2019. Hvis man har hatt utgifter i forbindelse med for eksempel en mobilitet som enten måtte avsluttes i fortid eller som ble avlyst, så kan man få igjen tapte utgifter for dette. Og da anbefaler jeg at dere ser på det webinaret som handler om koronarapportering, som vi vil ha senere denne uken. Så vil dere få litt mer informasjon om det. Men vi kan også veilede dere på det, og vi har laget et veiledningsdokument til hvordan man går til verks for å få til det. Og så nevnte jeg jo helt i begynnelsen av webinaret dette med denne tilleggskontrakten, Annex 6, som dere har signert på. Og den regulerer litt dette med om man flytter mobiliteten til
virtuellt till en virtuell setting. Digital mobilitet med andra ord. Och digital mobilitet, hvis man genomför någon digital mobilitet så får man ikke støtte til reise eller opphold eller en gang kursavgift. Alt det faller vekk, for det, man har ikke hatt noen konkrete kostnader til det. Men digital mobilitet kan utløse støtte for organizational support. Altså det beløpet dere får for å, dere vanligvis får for å organisere mobilitetene. 350 euro per enkelt person som reiser ut. Det beløpet kan dere få beholde dersom dere bruker dersom dere gjennomfører digital mobilitet eller digital ja, digital internasjonalisering. Og man kan også flytte penger til exceptional costs for å legge til rette for digital digital mobilitet. Og jeg har et rent eksempel på neste slide hvor jeg viser, som jeg håper kan illustrere litt hvordan, hvordan man kan tenke rundt dette. Da. Det som er med, de, med de, den digitale mobiliteten er at man må respektere minimumskrav for lengde. Sånn at hvis altså minimumskravet er jo over vekke i to dager, så det må være noe som går over to dager. Det må i tillegg være et internasjonalt aspekt ved det digitale. Man kan ikke ta et norskt eller et kurs som blir holdt her i Norge, for eksempel. Det må være internasjonalt, og det kan heller ikke bare være norske deltakere på et kurs. Men jeg skal vise dere et rent eksempel. La oss si at dere inviterer en nederlandsk ekspert til å holde et to dagers kurs med 10 av skolens ansatte. Da vil det kunne generere 10 ganger 350 euro, de midlene som dere ville fått uansett for å organisere mobilitetene, altså 3500 euro, over 35 000 kroner. Men for å få dette til, så må dere kjøpe enten en tjeneste, eller soft, eller hardware, et eller annet. La oss, vi dveler litt ved organizational support, det første kulepunktet, 3500 euro. De pengene får dere uansett. Så kan dere eventuelt få enda mer midler til å gjennomføre dette, ved å flytte midler fra de andre postene, reise og kost og logi og sånn, det som egentlig faller vekk når noe blir digitalt. Men denne anneksen, kontrakten gir altså en mulighet å flytte penger til exceptional costs. Det å kjøpe inn enten soft eller hardware. Så la oss si at dere egentlig hadde budsjett til å reise og være i Nederland for 10 personer. Da. Det er tilsvaret omtrent 13.750 euro. Anneksen gir dere muligheten til å flytte eller til å bruke 10% av dette til exceptional costs. Så da kan dere ta 1375 euro som dere kan bruke til å kjøpe utstyr eller tjenester eller software for. Det, man må i midlertid ha en liten egenandel her som dere ser av siste kulepunktet. Dere kan kjøpe utstyr for 1800 euro for og da må dere dekke 458 i egenandel, for det er bare 75% av totalkostnaden som kan dekkes av dette. Dette er alltid litt sånn vanskelig å stå og forklare, for, i hvert fall for et kamera, hvor man ikke får noen tilbakemelding, men jeg håper at dere kan gå tilbake til denne sliden og se litt på for, hvordan man tenker for å få til dette. Da. En forutsetning for å gjøre dette og gjennomføre et et digitalt kurs for 10 av skolens ansatte, det er selvfølgelig at dere har fått innvilget 10 mobiliteter. Ellers, dere kan ikke gå, ja, hvis dere bare har fått innvilget 5, så kan dere ikke gjennomføre og få midler til å gjennomføre for 20. Ok, da
lovet jeg at jeg skulle vise dere bilder av de som jobber med dette tiltaket. Så på, innenfor skole og barnehage så det Gael som har hovedansvar. Hun vinker, selv om dere sikkert ikke ser det. Men det hun som sitter i chatten. Kristine og Kari bistår henne. Og i tillegg har vi Hilde på økonomi. Og mitt tiltak da, K104, voksnes læring, så har jeg hovedansvaret, og så har jeg med meg min kollega Aud, som hjelper meg, og Vibeke på økonomi, som har hånd om det økonomiske utbetalinger, og den økonomiske kontrollen av sluttrapporter, og så videre. Da har jeg kommet til siste slide. Jeg ferdig. Vi kom i mål på utsatt tidspunkt. Jeg skjønner at det kan ha vært heseblesende og gått ganske fort av og til. Men har du noen spørsmål? Det noen spørsmål, Gael? Foreløpig ingen spørsmål. Det greit. Vi skal se. Det pleier å dukke opp sånn i siste liten hvis det noe. Men som sagt, rett, eller klokken ett da, så det et nytt webinar for de som har prosjektet som i gang allerede innenfor, disse, innenfor ansatt mobilitet. Og litt senere i ettermiddag klokken to, så jeg tilbake med et webinar om, om Mobility Tool, hvor vi skal gå inn i Mobility Tool og klikke og registrere mobiliteter og egentlig gå igjennom hele livsløpet inne i det verktøyet også. Så hvis du ikke har jobbet i det før, så vil jeg virkelig anbefaler at du deltar på det. Null spørsmål. Da teller jeg ned fra 10, og hvis ikke det har kommet noen spørsmål da, så kommer vi til å avslutte prosjektet. Jeg skal ikke telle ned høyt, jeg teller ned inn i hodet. Jo, det et spørsmål. Det et spørsmål. Det et spørsmål. Kan man få ulike foredragsholdere over to dager, de to dagene? Spørsmålet var rett til dette digitale, hvis man gjennomfører digital mobilitet, man kan få forskjellige foredragsholdere til å komme inn i løpet av de to dagene, og det kan man selvfølgelig. Det ingen problem. Og man kan jo også betale de med disse med midlene til organizational support, kan dere, eller, ja, eller for så vidt exceptional costs, så kan dere betale de foredragsholdere til å holde kurs for dere. Hvis dere kommer på spørsmål senere som dere ikke fikk svar på, ta de med på fredag, så treffer dere meg og Ole og Anne Gro og en som heter Stian. Da så kan vi svare på spørsmålene under folkets spørretime også. Da sier jeg takk for meg. Lykke til med prosjektene, og så holder vi kontakten. Takk.